Hei, jeg heter Nina, dette mitt syrom, og serien min Nina Syrom. Jeg skal I dag lage en videolog, rett og slett en vlog. Det blir liksom ikke en sånn full, sånn gjør du, men kanskje på de vanskelige delene. Jeg skal sy en topp, en vannfallstopp som jeg har sydd før og laget full video på. Grunnen nemlig den, at jeg invitert med av butikken, Meretes Atelier Lysthuset, til å være med og stå på hennes stand under dyrskuen som avholdes I september I Seljord. Og det synes jeg var kjempegøy, det har jeg takket ja til. Jeg kjempeheldig som får sånne forespørsler. Jeg ble ordentlig glad. Jeg har faktisk truffet Merete en gang før, for vi var sammen på Tine Solheim-kurs for, jeg vet ikke, kanskje 6-7 år siden. Så det var veldig artig. Så jeg traff jo henne på forhandlermøtet til PFAF. Så når hun spurte Nina hadde lyst til å være med I en helg til dyrskuen, så visste jeg 1, at Merete en kjempehyggelig dame, og 2, jeg har aldri vært på dyrskuen, det hadde jeg lyst til. 3, Trine som sjef for PFAF I Norge skal der også, så det blir på en måte bare bra damer. Så skal du der, så må du komme på stand til Meretes Atelier, sånn at jeg får hilse på dere, og si hvem du fordi at jeg så dårlig på å kjenne igjen folk fra sånne små bilder på Facebook. Men uansett, når jeg altså skulle når jeg skal nå da på den dyrskuen, så tenkte jeg kan jo ikke stå på hennes stand ikledd klær som jeg har sydd med stoffer fra andre butikker. Og det var jo Merete helt enig I, så hun sa bare velg I nettbutikken min. Og da valgte jeg å være litt realistisk. Hva det jeg rekker å sy frem til det? Og hva det jeg tror jeg kan bruke med både skjørt og bukse? For jeg vet jo ikke helt hvordan temperaturen selv om vi skal stå inne. Så jeg har valgt å sy en gang til den vannfallstoppen som jeg har sydd tidligere, får jeg den her kanskje, I et nydelig stoff som på en måte litt stålgrått, men med masse forskjellige farger I, sånn at jeg tror jeg kan kombinere den med nesten alt jeg har I klesskapet fra før. Og det skal jeg vise nå. Og jeg skal altså sy hele denne toppen på en maskin, som jeg selvfølgelig låner av PFAF. Den helt fantastisk. Den heter altså PFAF Admire Air 7000. Det en kombinasjonsmaskin, så det både en overlock og en coverlock. Den har, jeg tror det 24 sømmer, men det skal jeg komme tilbake til I en gjennomgang av den maskinen. Og den utrolig lett å tre om fra det ene til det andre. For den har altså digitalt display som snakker ikke, men den viser meg trinn for trinn hva jeg skal gjøre for å koble om fra overlock til coverlock og motsatt. Så at det tar meg kanskje 30 sekunder, kanskje 45 sekunder å koble om, det I hvert fall ikke lenger. Jeg har jo alltid prinsipielt vært imot disse kombimaskinene, fordi at det tradisjonelt sett har vært tungvint å skulle tre de om. Jeg har jo prøvd andre merker, så dette, når jeg fikk tilbud om å låne denne maskinen, så var jeg egentlig litt skeptisk. Nå har jeg hatt den I snart 3/4 år, og jeg ser ikke egentlig hvordan jeg skulle klart meg uten den, fordi at det jo så plassbesparende også å ha bare en maskin. Og I tillegg så den lufttredd, men ikke bare det, den har også en kneløfter. Og jeg skal vise det med maskinen, hva det Jeg får ikke brukt den I dag, for jeg har stilt opp maskinen sånn at du skal se hva jeg syr, men den helt gull. Så nå skal jeg sy altså alt på denne toppen, skal jeg sy med den maskinen. Så kom igjen, så går vi I gang. Jeg sa jo at denne maskinen har en kneløfter, og det betyr jo ikke at du løfter maskinen, men det betyr at når jeg kobler denne inn I hullet sitt der, her, og maskinen står fint på kanten av bordet mitt, så det sånn at når jeg bare dytter med kneet borti den da står den sånn, så når jeg bare skyver kneet til høyre, så løfter syfoten seg opp. Og det utrolig nyttig hvis du noen ganger har vært I situasjonen, og det tror jeg vi alle har vært, at du tenker nå skulle jeg hatt en hånd til, så trenger du ikke det, for det at du bruker kneet til å løfte opp syfoten og ned igjen. Hvis du har drevet litt med kvilting og sånn, så vet jeg at det mange I kviltemiljøet som har dette på sine symaskiner, og som bruker dette regelmessig for å kunne fremdeles holde hendene på arbeidet, mens en løfter syfoten. Så jeg vil bare si det, at det har jeg heller ikke sett på noen andre sånne overlock- eller coverlock-maskiner. Jeg har forberedt toppen litt grann så jeg skal sy. Det 2 ting jeg har gjort. Dette belegget som skal være inne I selve vannfallet. Det har jeg nålet forsiktig fast I skuldrene, og så har jeg sydd overlock bare nederst på kanten. Og denne en ermeløs topp,
Den har bare en litt sånn lang skulder. Så det jeg har gjort også, det er at jeg har klippet hakk her, der hvor ermet går inn i kroppen. Altså det er her den skal sys sammen etterpå. Og det trenger jeg etterpå. Og i tillegg så har jeg gjort trikset mitt som jeg alltid gjør når jeg skal legge opp noe i jersey, egentlig det aller meste, men mest i jersey, det er at jeg har allerede brettet inn opplegget mitt og strøket det. Og da bruker jeg rett og slett, dette er bare en papirrem, så denne har jeg faktisk hatt i mange år nå. Den har holdt utrolig bra. Jeg har skrevet på 2,5 cm, for jeg har disse her kuttet i forskjellige bredder, så jeg hengende ved siden av strykejernet mitt. Så det jeg gjør da, det er at jeg bare legger den inn, bretter over stoffet, setter strykejernet ned, og stryker. Ikke sånn, men bare rett ned. Og dermed så er den kanten forberedt, både på forstykket og bakstykket, til jeg skal i gang og legge opp helt til slutt. Så det blir mye lettere når jeg da skal sette nåler, for da er kanten på en måte på plass. Så det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal legge forstykket og bakstykket rette mot rette. Og det er viktig at jeg gjør dette riktig. Nå er det bakstykket som ligger her. Så da legger jeg skuldersømmene på skuldersømmene. Og du skal jo som kjent aldri ha nåler i nærheten av overlokken din. Det har ikke jeg heller. Jeg har de her ved siden av overlokken, sånn at jeg kan sy litt mer effektivt. Og så passer jeg på å bruke så store nåler at jeg aldri i livet ville funnet på å ikke se de. Jeg tror det er dette de kaller søsternåler. De liker jo å bruke tjukke ullstoff og kåpestoffer og sånn. Sånn. Og det jeg skal gjøre nå altså, det er at jeg skal sy skuldersømmen både på forstykket, både på selve toppen og på belegget. Hvis dere har sett den filmen hvor jeg sydde denne toppen på en måte som en sånn opplæringsvideo, så har jeg gjort en forskjell, og det er at jeg har forlenget belegget en 7-8 cm for å få det litt lenger nedover brystet. Så nå skal jeg sy sømmen her. Jeg har 1 cm søm, og det er viktig, for det betyr at da skal jeg klippe vekk noe stoff her. Sånn. Det var skuldersømmene. Nå skal jeg legge belegget og toppen rette mot rette. Så nå har jeg toppen nederst. Dette er altså forstykket, det er ryggen. Så da må jeg gjøre det samme med belegget. Sånn. Og igjen så her kommer jeg til å sette nåler, fordi at jeg vil at dette skal matche siden. Det er ikke sikkert du ser dette når jeg har på toppen, men det er bare den følelsen å vite at jeg ikke har prøvd å jukse. Sånn. Der. Nå skal jeg bare vrenge ut og så se hvordan det kommer til å se ut. Vi ser. Noe sånn. Jeg kommer også til å stryke litt på dette når jeg er helt ferdig, for å få den litt sånn kanten litt sånn stiv og fin. Men dette blir veldig fint. Nå skal jeg sy ermeåpningene. De skal jeg vrangsy
med en sånn type burrito-metode. Så det jeg gjør da, det er at jeg tar og legger, nå skal vi se. Jeg begynner nå med, det blir jo venstre erme, så denne skal vrangsys mot den. Og det betyr at jeg må rulle den over og tilbake, eller jeg kan flytte den bort der, sånn. Og så skal jeg sy erme her, da blir det vrangsydd. Så igjen da, så setter jeg en nål her, for jeg vil at skuldersøm skal treffe skuldersøm. Og her har jeg nå hakk som skal vise hvor ermet begynner og slutter. Her, så jeg setter en nål der også. Og du kan klippe hakk i stoffet ditt så lenge du klipper mindre enn sømmånet ditt. Så hvis du synes jeg har store hakk, så er det fordi at jeg bruker en hel centimeter sømmån. Så de blir på en måte sydd vekk. Sånn. Så nå skal jeg sy fra hakket der, og helt ned til hakket der. Vrenge ut, så nå er jo ermene da på en måte sydd her. Nå skal jeg sy forstykke og bakstykke sammen. Så hvis jeg nå lar den ligge sånn som den ligger, det blir jo da egentlig med innsiden ut, så skal jeg sy ned hertil. Men jeg tar tak i belegget, sånn. Og så syr jeg forbi her, forbi ermet, og så helt ned. Og ved å gjøre det, så får jeg altså skjult alle sømmene på innsiden. Og her også kan det være greit å sette en nål bare akkurat i sidesømmen, sånn at det treffer. Sånn. Da er den faktisk vrangsydd hele veien rundt. Og det eneste jeg skal gjøre nå, det er å legge opp nede, og her har jeg jo strøket opp. Så nå skal jeg tre om maskinen. Jeg finner alt jeg trenger inni her, også som informasjon her på skjermen. Og jeg skal altså ha en 3-tråds, nå skal vi se, coverlock, som er bred. Altså 2 tråder opp og 1 tråd under. Og da får jeg beskjed her om at jeg skal tre den gule på toppen, den rosa på toppen, og den lilla underst. Så da pleier jeg å alltid klippe trådene og dra de ut. Så jeg er sikker på at jeg ikke får noe rusk tilbake igjen i maskinen. Og så ser jeg det at jeg skal ha deksel B. Her står det A. Kniven skal være nede. Den dingsen som jeg ikke vet hva heter, den skal være oppe, og den flytter jeg opp med den. Nei, unnskyld, med denne. Den skal være nede, ja, den skal ikke være i bruk. Og denne skal stå på R. Normal trykkfotpress, det har jeg. Ja. Og den skal være klappet ned, ja. Ok, sånn. Da har vi det. Da skal jeg tre maskinen. Da tar jeg bort her. Her er mye støv, altså. Beklager dette. Det er godt brukt. Ta den bort for å initiere trykkluftstreingen her. Sånn. Og så begynner jeg alltid med undertråden. Da må jeg gå tilbake igjen for å se hvilken farge var det. Det er den lilla. Og det er viktig, for det er automatisk trådspenning her. Så da er det viktig at vi trer de riktige fargebanene.
Og den har en luftpumpe, sånn at når jeg setter tråden min oppi her, og trykker på, så blir den skutt ut her borte. Det er altså gjort på 0, swish. Nå skal vi se hva vi gjør. Så pleier jeg alltid å begynne med nålen til venstre. Og da må jeg flytte nålene mine. Og det følger med en nålholder som du bør bruke. Og jeg har gjort dette her så mange ganger at jeg er liksom blitt så trygg på hvor mye press jeg skal bruke på. Så jeg setter i den ene. Og den flate siden skal bak. Den andre. Jeg må sjekke at de kommer helt oppi, for disse skruene skrur jeg inn igjen. Men jeg ikke bruker de sånn at de ikke skal løsne og falle ut. De er små. Sånn. Og så 3 med foten oppe. Alltid, det gjelder alle symaskiner. Da begynner jeg med gul. Så følger det med en nål i 3 da. Den er gull. Sånn. Så var det, jeg tar vekk en. Og så var det den rosa. Sånn. Av og til knyter jeg, av og til fester jeg. Den tråden jeg har sydd med nå er veldig løs. Nei, unnskyld, veldig glatt. Det er vel kanskje mer enn vanlig symaskin-tråd. Så da velger jeg å knyte. Sånn. Der. Da er faktisk toppen ferdig. På en swish, jeg vil tro at totalt sett med klipping og alt, så tar det en halvtime å sy. Jeg skal få limt inn et bilde av meg her et sted med toppen på. Vi får se om jeg kommer inn i kameraet her. Hei! Så denne toppen her, det er en kjempeenkel fremgangsmåte. Og det blir veldig fint på innsiden. Alt av sømmer har vi jo nå skjult inni toppen, mellom belegget. Så det er altså ingen synlige sømmer på innsiden, med unntak av at jeg kastet over belegget. Så den gleder jeg meg til å ta på og prøve. Og som sagt, jeg skal ta og lime inn et bilde her når jeg får tatt bildet i dagslys, for nå er det kveld. Men har du vært med helt til nå, som jeg pleier å si, da setter jeg veldig pris på om du har lyst til å fortsette å følge meg her på YouTube. Det kan du gjøre da med å klikke på abonner, og så trykke på den der lille bjellen, for da får du varsler når jeg legger ut nye filmer. Og jeg blir jo veldig glad hvis du vil følge meg på Instagram. Så finn Nina Syrom og følg meg. Så håper jeg vi ses snart. Ha det bra!